Hei, vi kommer fra studentorganisasjonen i Agder, STA. Mitt navn er Olea Norseth og er leder der. Sammen så har jeg med meg læringsmiljøpolitisk ansvarlig. Jeg heter Tina og jobber med læringsmiljø og mangfold. Og i stad så har vi mange studentaktiviteter og linjeforeninger som er medlem av oss. Dem kan dere sjekke ut på stastudent.no. Kanskje har dere lyst til å bli med en ny forening nå i år, eller finne tilbake til den dere var med i før sommeren. Vi feirer mangfold, og er utrolig glad for at vi har regnbuens farge permanent på begge campus. I Kristiansand har vi gangoverfelt, og i Grimstad har vi paradis. Begge i regnbuens farge. Og vi i STA kommer til å fortsette å jobbe for at UiA og STA er for alle studentene. Vi håper dere får en fin feiring, og at vi ser dere i løpet av året.